Hei, vi er tilbake, og ja, det var en fyr her, vi drepte han, vi fikk tak i Iron Armor, nei, Down Armor, sorry. Og nå skal vi prøve å få tak i kjestene som står der borte. Hvem er det du driver og snakker til? Jeg recorder, Gino. Hei, hei, YouTube, hei. Bare TP accept da. Jeg er bak deg. Jeg går, ok, jeg må bare slå av recordingen så du ikke kan se. Ok, og da skal vi, da har vi fått ikke litt TNT, eller du så vi hadde TNT, så nå skal vi tenke til å sprenge. Gino, pass! Hva er det der? Det der er en enkel TNT-kanon, vi sprenger tenn på den, og den skyter den over dit. Så forhåpentligvis første gang skal vi bare sprenge litt opp her, så vi... Og så andre gang skal vi krysse fingrene, så kanskje vi får til den første kjøste, som vi ser der. Ok. Kryss fingrene. Hvis dere har lyst på en tutorial... faen! Fuck. Klikk! Hvis dere har lyst på tutorial oppå dette, så er det bare å si fra. Hjelp! Hvorfor kaster du det? Ok, den gjorde ikke veldig mye. Da må du gå og sprengte et dritstort hull her. Ok. Gina, det funker ikke. Ja, ok, kan du ikke lage en større TNT-kanon? Kan du ikke lage en som skyter lengre? Jeg har bare to TNT. Ja, men skyter den lengre nå da? Nei. Jeg har ikke sagt hva. Ok, andre forsøk. Du vil sikkert ikke gjøre drit, men likevel. Ok. Let's go! Blow away! Jeg ser liksom bare en TNT bare jumper foran meg. Åh! Du eksploderte en av kjøstene. Gjorde jeg? Ja. Åh, for se, hva var det i den? Det kommer zombies. Nei, jeg tok X-a ut. Jeg skulle kaste noe vekk, så X-a jeg ut Minecraft. Jo, hvordan i helte klarer du det? Gjør, da var det litt grann bra. Ja, men det var det. Eller, kanskje vi kommer tilbake. Dette ble en veldig kort episode, men kanskje vi kommer tilbake hvis vi får tak i mer. TNT. Hadde han nye? Han hadde bare diamond pickaxe, noen helmets. Oi, faen! Zombies! Og når vi ødela zombiespawneren, dessverre. Gina, vi ødela zombiespawneren. Å nei! Tror du vi kan ta vann? Nei, vi kan ikke ta vann. Vi får ikke lov til å stjele vann fra dem. Ok. Kan du ikke skyte den lenger nå? Vi kommer kanskje tilbake hvis du får dekke mer av TNT. Ha da! Ok, hei så folkens, jeg får den til, eller jeg tror den til, nei, ikke det. Jeg tror jeg får den til, base. Oi, hva skal jeg gjøre nå? Ja. Så ser du den store, så kan du se den forrige basen min der borte. Så kanskje, som den forrige ble skikkelig liten, så tror jeg kanskje den her hadde vært den samme. Så ser den ganske stor. Så tenkte jeg skal bruke en av den og lage den, så kan jeg lage den. Da lager jeg en actionmaskin. Så da går jeg F-on. Og når jeg gikk det F-on, så tok jeg mappet og var på episoden. Så tog jeg bare av mappet. Ja. Så her er vi holdet vårt. Så da, her er det holdet vårt. Og... Han er litt der. Så. Ok, vi trenger... litt mer her. Vi tar det. Ok, kristne. Så vi har jo kristens. Det er veldig glad som det beste også. Der er det en fisken. Ok, fisken skal vi... Fisken. Vi kommer også bruke en test som har sand. Det var en enklere versjon av det jeg tror vi skal gjøre.
Bare vende livet. Men vi har ikke noe, så jeg må gå slash vår shop. Og forresten så tenkte jeg skulle legge ut, hvis du lurer på hvordan man egentlig kan komme seg med data til andre, så tenkte jeg skulle legge ut en video om det. En video. Det er så godt, det er så godt. Og det er home. Det er alt du trenger, ja. Ja. Så vi legger som... Stans. Stans. Ok, så jeg tror jeg ødler den. Legger den der. Så gjør vi en støtte igjen. Det er her. Det er ikke noe vits å gå ned i familie. Hvis du gjerne base. Så vi legger den. Ja. Down. Ok, det er en base. Det er en base der jeg skal dra med her, så kan jeg gå hit, så da kan jeg gå. Så kan jeg gå rundt her, så kan jeg gå ned der. Og så bare vent, så trenger jeg ikke å låse sammen der, for det er derfor jeg bare hoppe også. Så jeg kan ikke bare klikke igjen da. Fyre meg rett ned her, var det det? Ja. Så skal jeg gå ned her. Så der, det var... Hvis jeg så at jeg var min story om tutorialen, så var det, jeg, hvis jeg synes jeg snakker veldig la, så er det fordi at jeg er ganske sen. Jeg er litt sliten med dem, så... Så det som, hvis du trenger lure på et eller annet om hvordan man gjør det, hvordan man gjør det, så er det bare super. Så her fant vi bakken her. Litt oppsikt igjen. Det er veldig mye bra. Nei. Jeg tror kanskje jeg allerede har vært veldig. Jeg tar alt det som er, så selger det skoen. Du må alltid ta det du kan selge. For ja, det kan du selge. Og på konsernet her, så er penger veldig, veldig, veldig mye. Den høyeste du kan få for å selge nå er... Liksom det høyeste du kan få... Det høyeste du kan få å selge ting er... Tre. Det er ikke det som er merkelig planer. Derfor er det veldig viktig å selge så mye som mulig. Jeg kan ikke se et eksempel av denne her. Det er ikke noe annet mer. Jeg kan prøve å sjekke om det er noe annet. Hva faen? Hvis du lurer på hva man kan bruke penger til, kjøp det. Hvorfor tenker du som mener at du bør kjøpe? Jeg har skrevet å øde den. Så bare legger den opp litt bak den. Thank you.
Ok, jeg kan bare kjenne hemmelige kyster. Jeg har snitt litt opp til veien. Nei, trykker jeg. Don't stop moving, can you feel the music?